Takk for invitasjonen til å snakke om dialektisk adferdsterapi på denne konferansen. Jeg skal ikke holde et grunnkurs i dialektisk adferdsterapi på disse tre kvarterne, men jeg skal prøve å belyse noen spørsmål som arrangørene har løftet når jeg fikk invitasjonen. Det vil si at jeg vil starte med å si noe om hva dialektisk adferdsterapi er. En utdannelse i dialektisk adferdsterapi tar, i hvert fall en start, er to grunnkursuker. Så noen elementer skal jeg løfte fram her i dag. Videre vil jeg si noe om for hvilke pasientgrupper personlighetsproblemer DBT er effektivt for. Og så vil jeg prøve å belyse hva som er virksomt i behandlingen, for så å si noe om betydningen av pasient-terapeut-relasjonen i DBT. Dere hørte jo Gundersen i går siterte Linehan, som jo er terapiutvikleren for denne metoden, som hadde sagt at det han drev i den kontrollbehandlingen han hadde i denne McMain-studien, var DBT Light. Så at dere har hørt, og jeg med mine DBT-briller kjente igjen veldig mye fra vår behandling av det han underviste over i går. Line han har jo beskrevet dette utførlig i sin grunnbok av 93, ikke en manual, men en bok over behandlingsprinsipper. Det er også laget en manual for gruppebehandlingen i DBT, den skal jeg komme tilbake til, men det er en prinsippstyrt behandling, som er delvis manualisert for da gruppedelen. Linehan utviklet en sånn prinsippstyrt behandling, fordi som dere alle vet, så er pasientene våre sensitive, kanskje ekstremt sensitive for avvisning og invalidering, og en mer tradisjonell adferdsorientert kognitiv terapi vil på mange måter ikke føre fram, fordi at det er ikke en enkelt problemstilling vi skal være med å endre. Vi skal tvert imot, sånn som det ble sagt tidligere her, blåse liv i det å kaste seg ut i liv igjen, det å få nedgang i mange symptomer. Det vil kreve en fleksibilitet, hvor du ikke kan sitte med en manual og bestemme deg for å forandre en ting. Så Linehan la til at for å få til en god behandling med pasientgruppa, så må man eksplisitt jobbe med akseptere følelser, situasjoner, tingen står i som de er. Hun gjorde det helt eksplisitt gjennom å innføre validering som et sentralt prinsipp for dialektisk adferdsterapi. Og bare gjøre det vil heller ikke føre fram, for det vet dere at pasientene som kommer til oss med så mange ulike plager og så stort lidelsestrykk, synes at ingenting skjer. Vi skjønner ikke hvor jævlig de har det, hvis vi bare støtter og gir omsorg. Så løsningen ble det som kalles en dialektisk tilnærming, hvor vi hele tiden, i enhver time med pasienten, må være til stede her og nå, og være sensitiv for om pasienten trenger et lite vennlig dytt i problemløsningsretning, eller i endringsretning, eller trenger mer støtte og bekreftelse og gyldiggjøring av hvor vanskelig det er å forandre mønstre, som jo faktisk er relatert til disse bjelkene og denne grunnleggende personlighetsproblematikken som vi har snakket om i disse to dagene. Det betyr ikke at man halvveis jobber med litt endring og halvveis med litt aksept, men at terapeutene på en måte balanserer på en slags line eller en dumphuske sammen med pasienten, hvor vi er sensitive for hva de trenger. I praksis så kan jeg bare gi et eksempel på at vi i en forvernsfase eller i en forpliktelsesfase som vi ofte har, eller som vi har med pasientene før vi tar de inn i full behandling, så jobber vi med for eksempel å snakke om noen antakelser vi har om pasienter. Jeg som terapeut snakker med pasientene om at vi tror at de gjør så godt de kan, men at de samtidig vil ha det bedre, og at de trenger hjelp til å
til å få det bedre. Det betyr ikke at de bare dårlige, ikke flinke, ikke gode nok, men det betyr at de har noen problemer de søker å løse. Det derfor de går i terapi, og at jeg vil være med de og løse det. Og vi løfter opp de spenningene som ofte mellom den type motsetninger i pasientens liv. Eller du har ikke forårsaket alle problemene dine selv, det har du helt rett i. Samtidig så det du og jeg har tenkt å gå med deg nå i det løpet på å prøve å løse problemene, for det det bare du som kan gjøre ved hjelp av meg og andre. Så det en måte å gjøre det eksplisitt som en del av antagelsene om hvordan vi skal få til denne forandringen, da, som jo kognitiv adferdsorientert terapi faktisk er. Det jo en DBT en behandling som har det som en grunnleggende, et grunnleggende element. Så viser denne dialektikken seg også i at vi underviser over ulike sett av ferdigheter eller skills, som det i den opprinnelige manualen som beskrevet av Linnan, som utviklet og revidert i fjor. Holder på å oversettes til norsk nå. Der det beskrevet ferdigheter som på samme måte som det jeg snakket om i stad, opptatt av å balansere behovet for å få til endring, for å gjøre ting annerledes med å akseptere, radikalt akseptere at vi som mennesker har følelser, for eksempel, og at vi kan bli bedre på å kjenne igjen følelsene våre, legge merke til de og vite hva vi skal gjøre med følelsene våre. Så ferdighetene kan beskrives i ulike bolker. Det mindfulness-ferdigheter. Linnehan var en av de første, så vidt jeg vet, som inkluderte mindfulness allerede i den første boka fra 93 i en kognitiv adferdsorientert behandling, som jo har blitt standard i mye, og som mange driver med på ulike måter, men mindfulness i DBT har vært sentralt, nettopp for å spille opp under evnen til å akseptere ting som de følelser som de er. Så det et sett av ferdigheter som dreier seg om å tolerere lidelse i større grad, holde ut når det vanskelig. Det også en bolk med ferdigheter som dreier seg om å bli bedre i stand til å gjenkjenne følelser, vite hva de står for, hvorfor vi har de, hva vi kan gjøre med de når de legitime, og når vi kanskje må ta et skritt tilbake og ikke reagere på de handlingsimpulsene følelsene har, og hvordan man kan gjøre det. Helt spesifikke, konkrete ferdigheter som vil hjelpe pasientene til å i større grad ta tilbake evnen til å regulere følelser. Fordi det har vært sagt her tidligere, og det en grunnleggende antakelse om pasientene våre, at de har en grunnleggende følelsesreguleringsvanske. Og det en slags felles nevner. Så det et sett av ferdigheter som dreier seg om å bli bedre på å bygge og bevare relasjoner. Mellommenneskelig effektivitet står det her. Vi kaller det mellommenneskelige ferdigheter, som dreier seg om å lære mer om å si fra hva man trenger på en måte som gjør at man bevarer selvrespekten, eller at man bevarer forholdet til den man ber om noe fra. Eller at man rett og slett i gruppa lærer mer om det, samtidig som man jo i en mellommenneskelig, eller i mellommenneskelige relasjoner med de som i gruppa, sånn at det skjer jo selvsagt en del samspill og dynamikk mellom deltakerne i gruppa og oss som gruppeledere, men det ikke det som hovedfokus i denne gruppa, det en psykoedukativ gruppe, hvor de lærer disse ferdighetene. Vi som lærere har på en måte et allerede planlagt pensum som vi skal igjennom, som vi tenker at berører noen av pasientene ulikt, til ulike tider kanskje, men at alle trenger en del av disse ferdighetene. Så hvorfor det da sånn at en prinsippdrevet og delvis manualisert behandling nødvendig, og at så mange liker og har liksom funnet glede og nytte
av å hjelpe pasienter med et stormende følelsesliv på denne måten. Det kanskje fordi at den setter en sånn behandling som DBT, slik, for det jo den jeg kjenner, så den jeg skal snakke om, så setter vi virkelig i system det at vi som terapeuter blir ganske feid av banen ofte hvis vi ikke har et slags apparat å møte alle de stormene med. DBT på en måte veien dit, som Gundersen beskrev mye av i går, synes jeg. Han beskrev litt om prinsippene som de tar i bruk. Og det ikke så lett å ta i bruk det når det stormer. Det ikke så lett å vite og huske hvordan du skal være laid back og avslappet når en sier at du vil dø, eller hvordan du skal, matter of fact, som man sa, ta imot stormende følelser. Det bra og viktig å kunne ha noe i ryggen da, som hjelper deg til å huske det. Og det tror jeg man lettere gjør ved å gå den veien om å lære seg en behandlingsmetode som såpass velbeskrevet, som har mye tips for hvordan man kan håndtere dette. Så vi trenger altså kanskje noen nye ferdigheter som terapeuter selv, og at det er nyttig. Ikke minst så er det jo også sånn at hele behandlingen har et veldig eksplisitt fokus på hva pasientene trenger. Vi har en aktiv holdning. Nøytralitet tolkes ofte som avvisende uttrykk for at vi uinteresserte, og så videre. Det har vært vist her før også med andre eksempler, og det veldig gjenkjennbart at vi nødt til å lene oss litt framover og bistå pasientene når det koker som verst. For eksempel med sånn som ble vist her, å romme det og være i situasjonen, mentalisere rundt det, men også ved å prøve å løse problemene dersom det går an sammen med pasienten. Så dialektisk adferdsterapi egentlig en terapi som tenker seg at behandlingen bør fylle fem funksjoner eller fem oppgaver, om dere vil. For det første så trenger vi å ikke bare forvente at pasienter som kommer i terapi har en motivasjon fordi det brenner sånn rundt dem og under dem, at de vil forandre seg. De trenger vår hjelp til å enten få eller beholde eller øke motivasjonen når det er vanskelig å endre på gamle adferdsmønstre. Sånn at motivasjon for endring, det da laget en modalitet for det i dialektisk adferdsterapi, som individualterapien. Vi tenker at i individualterapi så kan vi virkelig bygge en relasjon og være i stand til å stå sammen med pasientene når det fluktuerer, når motivasjonen fluktuerer. Og det en særdeles viktig ingrediens i behandlingen. Så vet vi at pasientene våre faktisk mangler en del ferdigheter, eller de har ferdigheter som de ikke klarer å bruke når affekten helt ute av kontroll. Sånn at en god terapi, tenker vi, at bør inneholde et element av å lære bort og å få lov til å øve i en trygg relasjon med terapeuten sin på alternative ferdigheter. Og da har dialektisk adferdsterapi laget det i en egen ferdighetsgruppe, fordi at det kan være enklere med pasienter som kommer fra time til time i individualterapien med nye kriser, nye ting som har skjedd, sånn som vi akkurat så i den videoen her, som gjør at de enten kommer helt dysregulerte eller ikke kommer fordi de ikke er i stand til det. Og vi har videreført det, tenkt at ferdigheter må da læres inn på en litt mer nøytral grunn enn i individualterapitimene, og at vi da setter til side et par timer i uken for en psykoedukativ gruppe som kan faktisk ha et planlagt pensum som pasientene vet hva de går til fra gang til gang. De vet hva vi skal gjennom, de har en perm med alt vi skal snakke om, de får øvelser imellom. Og dette er altså laget fordi man tenker at det er essensielt for pasientene våre. Så tenker vi at vi må bidra til at ikke de bare sitter og hører om det i gruppa, eller hører at jeg snakker om hvor lurt det er å si fra på en ordentlig måte uten å krenke andre, for eksempel, for det en av disse mellommenneskelige ferdighetene, men at de faktisk
øve på det der og da, sammen med sine medpasienter. Vi rollespiller, og ikke minst så gir vi hjemmelekser fra gang til gang. Mye av endringsarbeidet skjer jo ikke I timene, det gjør det også, men det skjer, mye skjer, som Gundersen sa I går, I mellomtimene, så vi bruker mye øvelser og hjemmeoppgaver. Og det tenker vi at da bidrar til å generalisere det, samtidig som pasientene faktisk også har en mulighet til å ringe oss for telefonkonsultasjon, som jo egentlig et element som Linnehen har tilført denne behandlingen for å bidra til at pasientene faktisk, hvis de prøver en ferdighet, hvis de har det vanskelig, hvis de har en krise hvor de har lyst til, tenker, har trang til å skade seg eller å ta livet sitt, så skal de heller forsøke en av ferdighetene som vi har gått gjennom, som da kan være knyttet opp til å holde ut lidelse, for eksempel. Hvis de ikke klarer det, så skal de ringe terapeuten sin for å få bistand til å fortsette å forsøke ferdigheten, prøve andre ferdigheter, slik at de kan få roet situasjonen der og da. Det tenker vi også bidrar til at de I større grad kan generalisere det de hører om I gruppa til livet selv. Dialektisk adferdsterapi dreier seg jo om å bygge et liv som verdt å leve. Ikke bare å holde ut og unngå liksom, tanken på at man skal dø snart, men å faktisk bygge opp noe, jobbe for å nå noen mål som kan virke meningsfulle I løpet av nærmeste månedene, eller nærmeste halve år, eller nærmeste årene. Så dette med å være med på å strukturere miljøet rundt, for eksempel så vet vi at det kan være viktige opprettholdende faktorer I familien, i forhold til forsterkning av dysfunksjonell adferd, eller andre, altså skole, jobbsystemer, det kan være faktorer I livet som pasienten ikke så god på å håndtere, og da har vi først og fremst en tanke om at vi skal drive konsultasjon til pasienten, altså øve med pasienten på reelle utfordringer de står over fra uke til uke. Det kan være et møte på NAV, eller en samtale med mor, eller kjæreste, etc. Og da vil ikke vi først og fremst gå inn og intervenere og liksom ta inn familien til en samtale og fortelle de akkurat hvordan virkeligheten og så videre. Vi vil forsøke å få pasienten bedre I stand til å håndtere det, men vi vil også intervenere dersom det absolutt viktig. Og det jo for eksempel I dialektisk adferdsterapi for ungdom helt vanlig å ha med foreldrene I terapien nettopp på grunn av det. Så det jo da ikke minst særdeles viktig at vi som terapeuter føler at vi har noen I ryggen, og at vi har noen å drøfte pasienter som faktisk har en ustabil personlighetsforstyrrelse og pågående selvskading og suicidalitet med. For det har de fleste av pasientene som går I DBT, har jo dette dobbelte, ikke sant? Eller de har begge deler. De I en aktiv fase hvor de har suicidalitet, og da trenger vi et team, eller I hvert fall noen, å diskutere med. Så I DBT så det sånn at et konsultasjonsteam hører med for at du skal drive behandling. Det ikke en terapi du driver alene, og hvis du ikke har et DBT-team, hvis du jobber med behandling som inspirert av dette, så skaff deg I hvert fall sikkerhet for at du har kolleger som du kan diskutere pasienten med. Det hørte jeg også bli nevnt I går. I DBT det altså tatt ut i det at man faktisk har et team som møtes ukentlig, der formålet å gi hverandre veiledning og nærmest drive terapi på terapeutene, for at vi skal klare å opprettholde motivasjon og ikke minst bruke de ferdighetene som vi har lært oss. Vi skal sikre at vi gir god nok DBT til pasientene våre. Så det også en ting til som viktig å trekke fram når jeg skal si hva dialektisk adferdsterapi det jo at vi har en hierarkisk tilnærming til hele dette spekteret av problemer og plager som pasienten har. Sånn at først og fremst selvfølgelig så jobber vi med I en forvernsfase, forpliktelsesfase, å få på plass noen mål som vi kan være enige om for terapien. Det kan være
sånne ting som å fullføre dette året på videregående, eller ta opp igjen videregående, eller komme I jobb igjen, eller bare ta bussen til behandling. Det kan være... Det er viktig å få det, og være enighet om hva skal vi jobbe med, hvordan skal vi nå de målene. På den annen side, når vi I dialektisk adferdsterapi opptatt av selvskading og sosialitet, så det jo ikke fordi at vi så forbannet opptatt av det I seg selv. Det fordi at det egentlig en gedigen unnvikelse av å mestre livet selv, av å komme seg ut og opp igjen, og å kjenne hjertet revner, eller hvordan det ble sunget I dag tidlig. Selvskading og selvmordsforsøk hos denne gruppa fungerer ofte for å regulere følelser, og ikke minst for å unnvike negative følelser. Derfor har vi opptatt av å hjelpe pasientene til å gjøre litt mindre av den metoden de faktisk har brukt over lang tid, nemlig å kutte seg, eller si at de vil dø, eller tenke det, eller til og med forsøke det, for at vi skal komme I posisjon til å hjelpe dem til å fullt ut erfare at det går an å ha det jævlig vanskelig, ha negative følelser, uten at man trenger å hoppe til den konklusjonen at man må få det bort med en gang, eller at man må dø. Derfor så vil vi være opptatt av det I timene, for å hjelpe dem til å eksponere seg på andre måter for det terapi faktisk dreier seg om, nemlig å og få et bedre forhold til seg selv og sine følelser, og gjerne også til andre mennesker. Så vil vi være opptatt av også dette med terapihemmende adferd, og plassere det høyt på agendaen, sånn som vi så også tidligere. Hvis en blir borte, så snakker vi selvsagt om hva det gjør med oss og de. Vi snakker om hvilket problem det at det kommer I veien for å få terapi. Fordi terapi ikke noe som skjer bare fordi du skrevet inn med et DPS eller har en behandler. Det en aktiv jobbing hvor det krever tilstedeværelse av begge to. Sånn at vi vil være opptatt av å få mindre terapihemmende adferd. Det trenger ikke å være så ekstremt som ikke kommer. Det kan være at man heller ikke jobber I timen, at man ikke snakker, at man bare sier «Jeg vet ikke hva det det må du gi svar på, jeg har ikke peiling, du eksperten». Vi jobber med å få pasienten til I større grad og bli eksplisitte på hva de kan gjøre for at denne terapien skal virke. Så vi opptatt av alle de tingene som vi også skal komme I posisjon til å jobbe med, nemlig depresjonen, angsten, alle konfliktene, uroen, spiseproblematikken som jo pasientene våre ofte har I tillegg til det vi har snakket om I to dager her. Nemlig en personlighetsproblematikk, så har de mange andre lidelser, og det vil vi også jobbe med. Vi vil jobbe da med, når vi kommer I posisjon til det, når vi har fått hjulpet til litt der hvor det brenner mest, så vil vi jobbe med eksponering, eller kognitiv terapi, eller ferdigheter i løpet av behandlingen. Men for å komme dit, så må vi, altså for å komme dit hvor vi kan jobbe med all den adferden som reduserer livskvaliteten, så prioriterer vi sånn som vi gjør, for ikke å bli helt overveldet av att ha allt på en gång. Så det då som jag sa I stad, färdigheter som vi tänker att vi ska öka bruken av underveis. Det kan också vara vi som terapeuter som har särdeles terapihemmande adferd, ved att vi slutter och snacka om de vanskliga tingene med patienterna våra, att vi väger oss för det, att vi blir shapeat till att undgå mycket av det som är vanskeligst I terapi, og det jo også viktig å være klar over. Det kan også være en viktig funksjon I sitt eget konsultasjonsteam. Derfor så setter vi ofte det på dagsorden I vårt eget team også, hvorvidt vi som terapeuter faktisk har hatt noe terapihemmende adferd de siste. Hvis jeg merker at jeg ikke har lyst til å ringe tilbake når den pasienten som faktisk har mulighet til å ringe meg har ringt, og jeg kjenner at jeg har ikke lyst til å ringe tilbake, for eksempel, så kan jeg ta opp det I teamet mitt. Det skjer noe. Jeg trenger hjelp til å få igjen motivasjonen. Det sikkert et eller annet som vanskelig for meg. Ja, standard DBT da en gang I uka poliklinisk individuell psykoterapi. Pasientene kan ikke gå I bare det eller det andre. Behandlingen både psykoterapien og tilstedeværelse I ferdighetstrening I gruppe, som to timer I uka.
Og så det et ønske og et viktig element I terapien at de faktisk bruker telefonkonsultasjonstilgjengeligheten. Nettopp på den grunnen jeg sa I stad. Ikke fordi at vi skal erstatte ø-hjelpstjenester eller være tilgjengelig for terapisamtaler utover det vi har satt opp. Overhovedet ikke. Det korte, strukturerte intervensjoner som kan ta fra 5 til 10 minutter hvor vi prøver å hjelpe pasientene våre når de har et aktuelt problem og de ønsker å unngå å gjøre det verre for seg selv, så ønsker vi å aktivere muligheten til å bruke en ferdighet. Til å komme inn med å være den litt sånn wise mind som vi sier I DBT, den ene på skulderen som gir en stemme inn I å roe seg ned, for eksempel. Roe seg ned lenge nok til at man kan få tenkt seg om hva man skal gjøre. DBT jo en relativt langvarig behandling. Det 1 til 1,5 år for voksne. For ungdom så det 16 til 20 uker, men også der det noen som driver halvtårs terapi. Så for ungdom det relativt kort, for voksne så det 1 til 1,5 år. Det standard DBT. Jeg sa jo litt om disse telefonkonsultasjonene tidligere, bare liksom virkelig tydeliggjøre for dere, for det det ofte spørsmål om. Det ikke sånn at det en generell økt tilgjengelighet bare for å på en måte gi mer av noe vi kan gi I timene. Det rett og slett, som jeg har sagt, eksplisitt hensikt som diskuteres med pasienten, og som kan bidra til denne generaliseringen av ferdighetene. Og så kan det selvfølgelig også brukes for å redusere og reparere forholdet dersom det har vært noe som har vært vanskelig I timen. Eller det kan brukes for å komme med noen gode nyheter, for det gjør vi, det sier vi som terapeuter at vi også ønsker, fordi at det kan løsrive liksom den tanken om å ringe til terapeuten bare når jeg har det jævlig, men og liksom frikoble det litt fra det og da få mer hjelp, men også kunne si noe som hyggelig. Sånn som jeg for eksempel fikk en tekstmelding fra en pasient som har sluttet for et par år siden, for noen uker siden, hvor hun bare orienterer om at livet fint og det går bra, jeg har fått meg kjæreste og så videre. Det en veldig hyggelig, hun jo ikke min pasient lenger, men vi oppfordrer også til at vi gjerne kan få høre om det hvis det går bra. For hvilke grupper har DBT vist effekt? Det jo en hev av studier etter hvert. Og jeg har summert opp 12 studier som jeg har vist på 2 slider her, hvor man ser på DBT I forhold til ustabil personlighetsforstyrrelse og aktiv selvskading og suicidalitet. Og flere av de dokumenterer jo da effekt I forhold til å redusere suicidalitet, sånn som det ble sagt før her, så har det vært et eksplisitt mål, nettopp fordi I en første fase av behandling for mange av pasientene våre, så trenger de nettopp hjelp til å få ned alvorlig adferd, slik at de kan være mer tilgjengelige for eventuelt videre psykoterapi eller videre hjelp. Det også sånn at en del av disse RCT-ene så har man faktisk også hatt med rusavhengige, hvor det har vært gjort egne analyser av pasienter der hvor de har et alvorlig rusavhengighetsproblem, og det også lovende resultater I forhold til rusbruk. Det har gjort at Linnan selv har lagt inn en egen modul om rusavhengighetsferdigheter I DBT-gruppa, som ikke har vært til stede før, så vi må lære oss noen nye ferdigheter for de pasientene som trenger det. Så samlet sett så viser de studiene da at DBT reduserer det jeg snakket om nå, selvmordsforsøk og selvskading, frafall fra behandling, innleggelsesdøgn og bruk av ø-hjelp. Og også nivå og depresjon, og det også et utall av studier som har hatt andre ulike mål, men nå tok jeg liksom essensen av hva vi I hvert fall vet at DBT har dokumentert effekt I forhold til, og at det øker tilpasning og funksjon I livet ellers. Så det jo ulike tilpasninger også av dialektisk adferdsterapi som ikke inngår I disse RCT-ene jeg viste,
summa summarum så var det over 70 studier på DBT fra 93 når jeg talte opp det. Jeg driver jo med en doktorgrad, så jeg holder på med å skrive sammenstillingen, og da må jeg jo si noe om dette, og det utrolig mange som har hatt lyst til å forske på DBT samtidig som man har drevet det, eller gått inn i det med det blikket også. Jeg har bare lyst til å nevne at vi selv gjorde jo da en studie på en tilpasset og forkortet versjon av DBT, 16-20 ukers behandlingsprogram, hvor vi begge to publisert. Det ene var en pilot, og det andre var en randomisert kontrollert studie, hvor vi fant da, det jo interessant at terapeuter med helt ulik bakgrunn fra spesialisthelsetjenesten kunne lære seg metoden til et adherent nivå, som det heter, på en relativt rask tid, i løpet av relativt kort tid. Og jeg har jo selv vært i kontakt med mange av de vi har hatt i behandling, og litt sånn uformelt så har jeg også sneket inn spørsmål om hva de syns om behandlingen kvalitativt. Og det jo ganske gjennomgående at pasientene selv, selv om de skeptiske først og syns at vi krevende og krever både individualterapi og gruppe, og veldig mange ungdommer syns at det i seg selv var helt uaktuelt å starte opp i en gruppe hvor også vi ba om at foreldrene skulle være med. Men når vi fikk jobbet oss forbi og gitt rasjonale for det, så sier de aller fleste ungdommer at dette var viktig i mitt liv og har betydd en stor forskjell. Og det sier foreldrene også. Ikke minst terapeutene også. Det selvfølgelig, når man velger seg å gå inn i noe sånt, så man kanskje villig og ønsker noe metodikk. Så det kan være litt sammenfallende det, men det veldig en metode som terapeuter liker å jobbe med. Vi påviste jo også det som gjort i forhold til voksne som ikke var gjort i forhold til ungdom før, nemlig at det lar seg gjøre å jobbe på en sånn strukturert og systematisk måte å få ned suicidalitet og selvskading ganske raskt, og det jo kjempeviktig i en ungdomsliv, at vi kommer raskt i gang med det, slik at de kan få lov til å erfare hva livet ellers har å by på. Enn å bli sittende hjemme på rommet og kutte seg, for eksempel. Så DBT noe virksomt for andre personlighetsproblemer eller psykiske plager? Det gjort en masse studier der også. Jeg har bare valgt ut noen for å vise dere at dette varierende kvalitet på studiene. Det ulik metodikk, små sampler og så videre, men det gjort tilpasninger i forhold til spiseforstyrrelser, som mener at det nyttig å innføre disse ferdighetene særlig fra DBT i forhold til å behandle pasienter med overspisingslidelse eller anoreksi. Det gjort i forhold til ADHD-pasienter, alvorlig depresjon, bipolare lidelser, traumelidelser, og grunnen til at jeg hadde bare lyst til å si at det også gjort studier med antisosial personlighetsforstyrrelsesproblematikk på en sikkerhetsavdeling, hvor man innførte en gruppebehandling med dialektisk atferdsterapi og fikk kraftig reduksjon av utageringer og antisosiale atferd. Det også i det siste, det det ikke publisert på enda, men det utviklet en egen dialektisk atferdsterapiversjon for pasienter med unnvikende og tvangspreget personlighetsforstyrrelse. Det det en som heter David Lynch. Jeg sier alltid feil, for det filmskaperen, det ikke det? Jeg sier alltid feil. Thomas Lynch, tror jeg han heter. som har laget dette, og som jeg vet at mange her i Norge har opptatt av, fordi vi mener at vi har pasienter med ustabil personlighetsforstyrrelse som også så preget av unnvikende personlighetstrekk, og er mer forsiktige og sier mindre enn de pasientene som vi ofte ser på disse amerikanske filmene i hvert fall, selv om jeg kjenner igjen mye av det som noe av det så i går også, så er det kanskje et problem. Og han har laget en egen versjon som heter DBT Radical Open, hvor man jobber med å slippe kontrollen litt mer. Ventilere, slippe kontrollen, lene seg litt mer tilbake. Jeg kan ikke så mye om den metoden, men jeg har hørt han godeste Thomas Lynch en gang, og jeg vet at det skal komme en nærmere beskrivelse av det. Så vi venter.
så vet vi noe om hva som virksomt I DBT. Det jo ikke veldig mye studier. Vi har ikke kommet langt I den type forskning I noe psykoterapi, kanskje, men jeg prøvde da å sette meg litt inn I dette, fordi at de aller fleste studiene jo av full pakke, standard DBT. Så så jeg da at det publisert en artikkel som har sett på bruk av ferdigheter I, ikke bare hos DBT-pasienter, men hvor man så DBT I forhold til annen behandling som vi allerede gjennomførte RCT, så gikk man inn og så på bruken av ferdigheter. Og da det sånn at en fant at I DBT-gruppa så øker bruken av ferdigheter over tid, og det gjør det ikke hos kontrollgruppene. Sånn at, og da, behandlingsslutt var ved 12 måneder. DBT-gruppa fortsetter også å øke bruken av ferdigheter noe, og I hvert fall så fortsetter de å bruke ferdigheter selv 4 måneder etter behandlingsslutt. Og da kan man jo, hvis man litt kritisk, tenke at ja, men herlighet, det ikke så rart at DBT-folk som går I ferdighetsgruppe og lærer ferdigheter, bruker ferdigheter mer. Det vi vet her at alle pasientene for det første oppga, de kjente igjen spørsmålene og oppga at de brukte noen ferdigheter allerede før de startet I behandling. Og måten som det spørres på I dette instrumentet som heter Ways of Coping Checklist, som jeg tror et ganske coming instrument hvis man ønsker å måle mestringsmåter, som vi har brukt altså over lang tid I DBT og som vi har brukt I vår studio. Det ikke publisert på det enda, men det kommer. Der spør man pasientene på en nøytral, altså ikke-terapivinklet måte om hva de har gjort for å mestre ulike situasjoner I løpet av siste måneden. Det kan være sånne ting som at jeg sa ifra om noe jeg var uenig I uten å fornærme den andre jeg var I diskusjon med. Eller jeg tenkte gjennom at kanskje dette var bare en sterk følelse jeg hadde, men at det ikke var riktig å konfrontere den personen jeg satt overfor med det da. Det eksempler på vanlige, allmenne mestringsmåter som vi spør pasienten om. Det 59 items på den skalaen, og det svar, altså en skala da, fra 0 til 3, hvorvidt man aldri gjør eller alltid gjør. Det få som heldigvis sier at jeg gjør alltid det, det derfor scoren ikke på fullt, men det jo bra. For det jo det vi ønsker med I dialektisk atferdsterapi, og sikkert I annen behandling, å komme bort fra den veldig tendensen å tenke aldri, alltid, enten eller svart-hvitt, ikke sant? Få litt mer nyansert syn på det, og bruke mestringsmåter når det trengs. Så dette da en ny studie som, jeg skal bare trykke, skal vi se, jeg skal trykke frem, sånn at vi ser hele bildet med en gang, jeg ser tiden. Vi vet at her gjorde man en studie for å se på om denne grunnleggende problematikken med å regulere følelser, som mange pasienter har. Dette ikke bare DBT-pasienter, det pasienter som fikk opplæring I å regulere følelser, som hadde all mulig problematikk, men felles var at det vanskelig med å regulere følelser. Så vet vi at sammenhengen, alle som fikk behandling, fikk noe bedring I evnen til å regulere følelser, men den sammenhengen ble, når du innførte nettopp spørsmålene og variabelen, I hvilken grad bruker du de ulike mestringsmåtene, så den sammenhengen fortsatt signifikant, men den markert lavere, sånn at vi sier at bedringen delvis forklart av økt bruk av ferdigheter. Så det en av de første sånn mediasjonsanalysene som hun, Andrada Niaksiu, som også DBT-lærer, har gjort, og som ble publisert I 2014. Så kan vi da si at ferdighetstrening alene effektiv behandling da? Det på en måte så viktig at vi kan droppe andre ting? Det jo ikke mye data på det enda, men Linehan publiserte I JAMA, som jo, så vidt jeg vet som forsker, et veldig godt og sentralt tidsskrift, en studie hvor de så på DBT-ferdighetsgruppe bare, men med noe håndtering, og det litt diffust beskrevet hva den case management-delen bestod av,
Så det I hvert fall noe håndtering av kanskje medikamenter eller noe støttesamtaler og så videre. Men bare skills group, sånn som vi kjenner I DBT, imot DBT individualterapi uten skills groups, men å gå I en aktivitetsgruppe I forhold til DBT standard. Og da fant man altså at alle oppnådde bedring, men at ferdighetstreningskondisjonen og standardkondisjonen viste mer effekt enn bare individualterapi. Men en ting som jeg synes veldig viktig, og som jeg tror vi skal være opptatt av, at det var mindre frafall I de som fikk individualterapi, og at det en grunn til å ikke tenke at vi der, at vi bare kan sette disse pasientene I en gruppe, og så får de det bedre. Jeg tror ikke på det. Jeg tror at de trenger begge deler. Kanskje man heller kan tenke individualterapi pluss ferdigheter inn I individualterapien, eller vi må tenke at dette fyller ulike funksjoner, sånn som jeg prøvde å si tidligere, og at vi har nettopp behov for å selv om vi kan, og dette jo bare en studie, ikke sant? Men det, jeg tror det farlig å gå ut og si at da kan vi jo drive med bare ferdigheter for denne pasientgruppen. Hva betydningen av pasient-terapeut-relasjonen I DBT? Jeg hadde lyst til å sitere Line enn jeg også, siden det ble gjort før her, at det ikke mye vi får gjort I DBT hvis ikke vi jobber for å utvikle en god relasjon. Det tenker jeg ganske selvsagt. Du kommer ikke der og slår pasienten I huet med en rekke manualer og bøker og sier les og skjønn. Og du jobber først selvsagt med å få tillit bygd opp. Og pasienten vår så skjøre I forhold til det også, sånn at vi jobber, det satt I system fra time 1 av. For eksempel kan det være at dette jo beskrevet I grunnboka til Linnen, vi jobber med å forklare pasienten at tillit noe som bygges opp over tid. Så hvis du etter første time med meg nå ikke nødvendigvis vet om du liker meg, eller hvis de har brukt det ordet selv, eller at du vil komme tilbake, så vil vi... tillit noe som bygges opp over tid, og det en gjensidig interaksjon mellom deg og meg, så la oss nå gi dette en sjanse og prøve å jobbe for det. Jeg sier også at alle feilbarlige. Jeg som terapeut vil kunne komme til å si ting som du reagerer på, som du føler deg tråkket på av, og jeg ikke helt har skjønt hvor du og da en del av oppgaven din å si fram det, I stedet for å løpe ut, I stedet for å forsvinne. Fordi at sånn bygger vi en relasjon. Så dette veldig eksplisitt allerede ved oppstarten, at vi jobber med det. Og vi har også på agendaen alltid å reparere relasjonen, mulighet for det. Og ikke minst så jobber vi med at DBT på en måte en tidsavgrenset behandling hvor det går mot avslutning. Når det omtrent en tredjedel igjen, så tar vi opp det på slutten av hver time. Og det tenker jeg også gjør noe med relasjonen og evnen til å bryte eller avbryte relasjonen. Eller som vi sier, det liksom ikke sånn at vi da ikke I kontakt lenger. Vi vil alltid være I, på en måte, vi har påvirket hverandre, og det kan derfor også være hyggelig å ha og få vite dersom det noe som du vil fortelle meg senere. Uten at jeg ikke din terapeut, så jeg kan ikke gjøre noe med det. Jeg ser at tiden begynner å gå her. Men jeg har noen minutter til ifølge min klokke. Har ikke det? Da skal jeg gjøre det. Da vil jeg bare si at det også gjort studier på dette, nemlig at når vi studier som har sett på allians og relasjon, så kommer DBT like godt ut som annen behandling, og I en gammel studie så kommer det også litt bedre ut. Takk for meg.